Ingvar Ambjørnsen, Flammer i snø, utgitt av Cappelens Forlag, Oslo, 1992. Boken er den sjette i serien Pelle og Proffen, og en fortsettelse av De blå ulvene. Lest inn for Norsk lyd- og blindeskriftbibliotek i 1992 av Andreas Kolstad. Første kapittel. Snøsmelting i desember. Det var på tide å komme seg hjemover. Klokka var nesten halv to, og jeg begynte å bli heller sigen. Bjørn og Morten hadde stukket av allerede, sammen med Trude. Gro hadde tatt med seg René inn på soverommet til foreldrene og låst døra. Proffen og Jorunn hadde forskanset seg på badet. Jeg kunne høre at de lekte val og stokk and i badekaret. Ute på altanen gjorde Jon seg klar for det sedvanlige fasadeklatrenummeret sitt. Det utførte han alltid etter et par øl for mye. Denne gangen ga det jeg ikke å prøve å overtale ham til å la det være. Kåken til Gro lå tross alt bare i annen etasje. Dessuten hadde det falt en del snø det siste døgnet. Rundt meg var det kaos. Det hadde ikke vært noen vill fest. Men det er jo fort gjort å tråkke potetgull ned i teppet, rote vekk coverne til platene og velte noen askebeger og glass når man danser og er litt gira. Hvem som hadde hengt en oppblåst blackjack i lysekrona hadde jeg ikke peiling på. Jeg reiste meg, gikk ut på kjøkkenet og tok to kjappe skjer av den kalde meksikanske gryteretten før jeg satte kursen mot badet. Jeg banka på. Proffen! Kan ikke dere se å få opp proppen snart da? Denne festen er over, ser det ut til. Jeg vil i alle fall hjem og legge meg nå. Fnising og plasking. Proffen sier at dere har plass i taxien, sa Jorunn. Selvsagt har vi det, sa jeg, men det nytter ikke å få badekaret inn i baksetet, det gidder jeg ikke prøve på engang. Ikke vær så utålmodig da, prøvde proffen seg. Klokka er halv to, sa jeg, og jeg besvimer snart, jeg ringer etter en taxi nå. På denne tida pleier det å ta et kvarter av 20 minutter, men det kan hende den er raskere, dere to bør med andre ord begynne å tørke hverandre på ryggen litt helvetes fort. De prøvde seg med noen protester, men de var nokså halvhjerta. Etter lyden å dømme sto de iallfall opp av karet. Jeg ringte sentralen, og dama i røret lova meg en bil om en halvtime. 10 minutter! Ropte jeg til de to sjøløvene på badet. Der var vi heldige! Et eller annet velta der inne, og humøret til proffen var på vei ned mot null, skulle en dømme etter de orda han brukte for å fortelle Jorunn hva slags type jeg var. Ute var det stjerneklart, og et par minus. Hvor blir det av taxien? Sa proffen, og stirra skeptisk på meg, mens han brukte høyrehanda som badehankle i det våte håret sitt. Tja, sa jeg. Jorunn lo. Hun lo nesten bestandig. De muntre blå øynene hennes så fra proffen til meg og tilbake igjen. Du skjønner vel at han har lurt oss, proff? Proffen kutta ut fingerfrotteringa og sa iskaldt, har du det, Pettersen? Lurt? Jeg har vel ikke lurt noen? Hva var det de sa til deg på sentralen, Pelle? Husker ikke helt, sa jeg, men jeg fikk inntrykk av at det kom til å gå kjapt. Han stønna og snudde seg mot Jorunn, som hadde begynt å le igjen. Hørte du det, Jorunn? Pelle Pettersen har ringt taxisentralen og fått inntrykk. Jeg tror jeg blir gæren, håret mitt er frossent helt ned i røttene, skjønner du det? Der har vi bilen, sa jeg. Kvarter før tida. Lova flaks av og til.